møtte mannen i sitt liv som spilte cello og ønsket seg en fiolin til kropp. Dessverre, ja dessverre var den mye mer lik en klar i natt. Og hun tenkte at en klar i natt vil ingen stryke varsom, stryke syndig, stryke søtt og stryke lett. Vil ingen spille pizzicato på, og tenkte kanskje er det best å gå. Da sa han: hører du ikke musikken? Hører du ikke musikken? Den kommer når du blåses på, og du skal la meg blåse. Hører du ikke musikken? Hører du ikke musikken? Ikke gå. Hun møtte mannen i sitt liv som spilte cello og ønsket seg en stemme som en bratsch. Dessverre, ja dessverre var den mye mer lik en høy trompet. Og hun tenkte at det her vil nok ingen ha i øret, ha i leken, ha i lyst til kjærlighet fra han med godt gehør som er cellist. Hun tenkte: må jeg gå før det blir trist? Da sa han: hører du ikke musikk? Han sa hun hadde fløyelsetui på alle hennes klaffer, og ventiler fikk han spille stert og vilt. Og hun hadde ingen ønsker meg da tonearten stemte, da den stemte som besatt og som bestilt. Og dama kom med hele sitt orkester, som dama gjør når man en mester. Og hun sa: hører du ikke musikken? Hører du ikke musikken?